hvis du ønsker å vedta U6. Og vi har vedtatt U6. Nå har vi nettopp vært med et kjempebra årsmøte i Oslo SV. Det har vært fullt hus, så neste år tror jeg kanskje vi må ha et enda større lokale når vi får så mange nye medlemmer. Vi har behandlet uttalelser og viktig politikk knyttet til arbeid for ungdom og god oppvekst for alle barn. Og uttalelser som handler om miljø og bekjempelse av forskjeller. Så takk for et veldig bra årsmøte, og vi ses igjen neste år.